Ja, vi halda fram vi hessen evnen. Til nøkker skriftstø som kalvinistene sera glede for, og som tar bytja sånne tulip lærer av. Og jeg vet ikke om vi nå er ferdig jøkken til et sommer, men jeg så hvordan jeg gjør nekka for jeg nå det. Rombrevet 12 tror jeg sier, og det skrifter som kalvinistene glede for. Tui vi nøyen i mer given sier vi ein og kvann, tykkere at han må ikke huksa hakre enn han eier å huksa, men huksa vuste om alt etter som god, har bytt ein og kvarjon, mal hansare av trygg. Og så den neste, 4 Korinthierbrev 12:9, han er givet øron trygg, han tar seg nøye gavner, øron trygg i samanta, øron gaver av grua i samanta. Galaterbrevet 5:22. Men avvokster andans karleitje, glede, frier, lengmå, mildleitje, gøska, trofeste. At året trofeste kan eisen ivsetas trygg. Men vi sutja at hese tro i skriftstøyene, det er helt greit at her er ikke tala om trygg til frelse, men det er tala i samband vi liv hins tryggvand. Men så kommer et skrift der som tar leggja stauran dent da, og vi har langt nei, det har vi ikke noen bytta, men som kalvinister leggja stauran dent da. Det er Efesusbrev 2:8. Hette lukka som ein hotnasteiner. Tui av nøye til frelst vi trygg. Og det er ikke av tykken sjølvun, det er gava gods. Her lærer kalvinistene at det er tryggvin som er gava gods, og god avgjer kvarjon han djevor hesa frelsande trunna. De som er utvalgt, de djevor han hesa trunna, de hevana, og de som færa fortapt, skjuter han taimon hesa gav, trygg. Men jeg doer ikke grikst, jeg har sagt ikke en veter til det, til grikst, men så mye doer jeg slå opp i en årabøk. Og dette her fer ikke være rett ut fra en grammatisk konsjoner mi. Året trygg av griskon er en så føreskon et kventkins år. Tryggven hån. Det er det griskon. Og tog jeg nøye til frelst vi trygg. Og te hadde året te, ikke hadde vi sånn. Og året te, Toto, te er et kvarskins år av føreskon, te er et kvarskins år. Det er det eisne av griskon. Det er eisne et kvarskins år. Det vil si at tog av nøye tid frelst vi trygg. Det er ikke at jeg kan sjåle om det er gav av gods. Det henger ikke sammen. Tog om det er tryggven som er gav av gods, så skulle det stege. Tog av nøye tid frelst vi trygg. Og det er ikke at jeg kan sjåle om hån tryggven er gav av gods. Det stender ikke at du føreskå. Det stender helt ikke at du griskå. Hån er gav av gods. Det er gav av gods. Tog gav av gods til dere mennesker er frelsa av nøye vitrygg. Det er gav av gods. Frelsa av nøye vitrygg. Så hatt skriftsteg halte jeg ikke at kalvinister kunne bruke. Så skulle det steg hån er gav av gods. Det gjør det altså ikke. Så sier det her at total depravity. Mennesken er totalt
totalt forderva. Og hvis ikke god bæg djevet i trunna og god frelse da, så fer det fortapt. Neka alleies kan I fylja, tog hvis ikke fægeren drevor, sier Jesus, det må ikke lære han. Det rett. Men Jesus forteller et luknelse om en mann som var ute å så. Han sår saie og i en stein deia gjør. Gjøren kan ikke. Hon lykka så hjelparsleis som en fortapte syndare. Men allikevel så ber hun avvøks kvui. Var det gjøren, eller var det som ble så ujana? Det var et livande så, et fræ som det var luivui, som ble så og spratt opp. Nu kommer en arbeid til åkken. Vi tar finne et livande året, som vi vet bien at så. Så ut av måttene, så ut av det midt i og kveld. Så det. Så er livande. Og det kan bære avvøkst. Jeg trykker er vi som tryggvande. Her finnes oppgavene at så, men vi leser om at sånt bærer mer avvøkst enn annet. Gjøren bærer ikke ens alle stedene. Her trykker vi at vi åkken anligger. Og i bøn at åkalla god. Og det er ikke ønske at lotfallsvis negg bøten av tryggvand. Eisne vil gjøres tryggvand. Foreldre, appar og ammor og skilfolk bia fire hesson. Vattna hjørna, pløa hjørna, vi bøn og søgnen, og vi søgnen løyve. Sai vil så. Og det kjever avvekst. Ja. Så er det noen andre skriftstøy som kunne være jeg synter torfer. Det ble lyset etter morgen, og det var Apostlesøven 13:84. Jeg leser vidt 13:84. Vi leser her om at heitninger, troskiftinger, det vil si heitninger som var ferdig ivet til jødadømmen. Så leser vi det her, ta i heitningene, disse her troskiftingene. Hør du hette som Paulus kunngjørte. Våre tar gleder og prys av år i Herrens, og det tåk og vi trygg så mange som var atla til det. Hatta guff for tulip lærerne. Altså sier der, det var ikke ødt som var atla til levet liv. Nå er det ikke fullt semja om iversettingen av disse versene her. Det sikst at han griska det kristne i Grikalandet og kristianlandet parten ortodox ikke har hentet trobeleggene. Her er et år som kommer inn atla. Det er slett vi omgangslandet brukt i samband vi utvalgt eller predestinerade. Men dette året, atla, hever en form som man ikke kan sutja munen av om det tålsøgn
etla det mialsøgn. Det vil si, det kan man føreskående heller ikke alltid sutja mona tog. Ta i öll sessast, byrja i Karl Johanna tåsa. Sessast. Ta i vid sessast. Ta gjerst to neka sjolvor vitt i sjolvan til sete til nyer. Hatt er ikke tålsøgn. Tålsøgn, hon her det en utanforstandare som gjer neka vitt til. Da du har bliven sett ur nyer. Da det en av okkon som teker ut det, læreren setter nærmest, så sitter du her. Men ta i öll sessast. Det mialsøgn. Ta gjer hver en stekur neka vissi sjolva og setter seg nyer. Og det er ikke alltid av føreskånd at vi kunne søke mona tog. Rekst og rekst, det kan være bæg. Og så er det, mialsøgn hever av føreskånd endingsene ST. Det er nekka vi norrønt seta seg sikkes. Ja. Men hvis vi teker etter året som det har vært brukt og ærestene til en øren fattelig, eller da leser vi det 4 Korintherbrev 16-15. Jeg avminner til om prøver til kjenne til til Stefanas at de frumgrøver av Kaja, og at de har givet seg selv hinnom heile og til tjenest. Det er dette året tasso, som vi har brukt. Det vil si at de Stefanes, huset til Stefanes, de hadde givet seg selv til å tjene dem heile. Det var ikke noen andre som har gjort det. Det hadde selv tid en avgjør om å gjøre. Og det året, jeg kunne ta så langt om det her, men hese troskiftingar, det var hettningar, der søkt og etter nøkron avgjøn, og tog kinko der iver fra heienskapet til jødadomen. Utan til å finne det som de innast langt etter. Men det er godt å sutja, er god, ein god er vi god, og tog kinko der iver til hans herre jødiska folk, til lærerne. Ta i teg høyre Paulus prætika. Og han sier så venter jeg til hettningarna tid. Da blir det glede. Det er du giver seg til evet liv. Det er langst etter tog. Og Herren taler til deg og frelste deg. Kanskje vi kunne ikke sutja av den griska teksten om det er tålsøgn. Det vil si at så vi leser det som det er tålsøgn. At de var en annar, og det vil si god, de bestemmer de til evet liv. Eller at det er mialsøgn, det vil si at de, hver enkeltur, heie, giver seg til evet liv. Det kunne vi ikke sutja de griska tekstene. Men vi sutja at det samme året vi brukt om Teja Stefanus, det er det givet seg. Det er at året vi omkastan brukt ærastane om at velja eller at predestinera. Kanskje, jeg må være Kanada bedre, heie apostlasøvan 13-8 det blir bedre, enklare, og kanskje lykkes rett. Da i heitningene hørte hetta, var det her gleder, og prysa av året herrens, og de tog vi trygg, så mange som hadde givet seg til evet liv. Det er langt å sette i evet liv. Et annet som kalvinistene
Henka sig ut til Rombrevet 9, som handlar om God valgte Jakob og vreka i Esau. Det handlar ikke om frelse og fortaping. Låt oss få at det slige helt fast. At det handlar om hva Gud han utvelger Jakob til å være atterfeier Israels. Og han kasserer Esau til du slipper ikke å være atterfeier Israels. At det handlar ikke om himmel eller helvete. Men hatta vil brukt fer at han har fer. God lærkjæra smiren, og han gjør tæborst ur lærene som han vil. Han gjør Esau til det som han vil, og han gjør Jakob til det som han vil, han gjør Paulus til det som han vil. Men da det kommer til frelse og fortaping, så han da ikke galtande. Det øyelig viktig at vi får fæter og hæsen. Hatt hva god atla ut av imersk og togjar hushalten å gjøre vi Israel. Så det et annet skriftsted som til velkomna tåsa vi med at han har om det. 4 Petrus brev 2:8. Her sier han, «Hæson som snava, tog at de tryggva ikke årene, til det var de eisne atla. At det ikke samme året som vi la som atla i Apostlasøen 13. Tid. Her leser kalvinistene inn, god de atla taimon snava. Men det som heter snur seg om, det hver at det var årene, avløyen mot årene, og at vi årene avløyen hever nekra fylkjer. Og det det som var atla. Det var ikke atla at det skulle være avløyen, men om det var avløyen, så fikk det nekra fylkjer. Ja. Rombrev 8, 8, og 30 halde jeg sin tar først. Vi vita at alt samvirskar taimon til gåa som elskar god, taimon etter røye hansara å kalla. Du teg som han framan undan kjente, tilskila i han, eller predestinera i han eisen framan undan, over a gjørd loik mynd sonarsøns. Så han kunde være hin frumbarn med många brøver. De som han framan undan tilskila i, kalla i han vi. De som han kalla i rattvisgjørde han vi, og de som han rattvisgjørde, dyr mette han vi. De som vil vite at de som kalla. Hva å kalla i? Alle kalla i, men det som han sier her, til de som har sagt ja til kattle, og at her sier du sagt ja til kattle, sast tydelig, tog de elskar å gå, de bor og andans avvøkst. Det sverre ja til kattle. Det kom først, det var kattla i først, og så gjerne var det utvalgt. Og etter raigods stender. Og hva var raigods? Tog de som han framan undan tilskila i, som han kjente, tilskila han eisne framan undan av gjørt lugmynd sonarsøns, så han kunne være en frumbarn med mengar brøver. Det var det som var raigods, at det skulle være gjørt lugmynd hansara. Efesos brev sier det samme, tog karlaga tilskila han okkom framan undan, at få sonar korsa ser, og til at det året her, etter fruja røye vilja søns. Og han sier det atter ut etlenda ørende,
Jesus sagt. Og I hånden hava vid, eisne finnes arva lot, vid I framman undan vår atla, til det etter tog, og han hei sett seg fire, og virkar alt etter fria, etter rai vilja søns. Vi må ikke blanda saman. Året Wycliffe, der som bibli oversettarne. Wycliffes kommentar sier at året kjente det som han kjente. Her at året hever som sin grunnleggjande mersking neka vi kunnleika a gjera. Det er som god hei kunnleika fra even. Hesen bølgeren, samla I bølgeren, kjente god. God visste om hese. Han sa fram I togene og avgjørte at de som svære av kattelen og jeg skulle være predestineret I at gjøre sånn og lyk. Jeg har gengjert fjall ved gårst. Så færer vi da gjøre medisin. Det som vi færer ut til for å få atlan seien og rett for å kunne gjøre honom heiliva. Så han ikke dør av imenskene sjuk, som sier kunne ha. Sett nå fire til fære fjall. Og det var tid som filmer av det. Vi hørte om en hund som har blivit vekk I kallsøytene nå. Lunch. Sett nå fire at det var en som leip og tar hilt og der kommer rett og ikke kommet. Hun leip fire bakka. Sier en befær som medisin, men en færdig medisin til hun ikke rettene. Man kan skal råkne vi hun færen. Setten av somre finner røkningar med ærene og I hene latter. Og hun deg av hese sjuken som vi vaksinerer av med åter. Hvis jeg er viser av gesten følge hese her vid det fjallet, så kan jeg sia, så jeg vet, han det her høversvarsta æren her, hun fer at dodja av gadna søtt, eller hva det jo. Rytterskri, eller hva det Hvor sier det? Jeg har kunnleik om det. Jeg vet, jeg var vi her. God, jeg vil se han da filmen, Arne av spalter. God vet, vet han fram han undan. Hersen veler helter å leipa og tev enn å få heile veien og komme I rettene. God kjenner fram han undan. Ja. Så det noen andre skrifter som kalvinistene knytter seg ut. Det Johannes 20, der han tåser om seiehuset. Jesus sier, jeg en god hiren. Og han sier, for honom, Johannes 23, for honom leter doravaktaren opp og seieren høyre rødt hansara. Og han råper seisruin vid navnet og leier han ut. Da han så har lagt ut at han seisruin, gonger han undan honom og seieren fylker honom, da han kjenner rødt hansara. Her sier kalvinister at han røpte sin sei. Det utvalgt. Tid. Hetta her, han vil lese at ta han så heverleit.
At det første versen her handler om Johannes døyparen, Israels folk var innegist og gjerne sier byrkje, og tar lopo om ærestene, og vil du hava krav på disse gongene som innenfor hver, falske lærere. Men Jesus kommer, og Dora vokter litt opp, Johannes litt opp, og han peker, hikk, lambegods. Hatt han. Hatt det som alle profetene har det hadde hatt den sanne hyren, og han åpner. Og så råper han, sier så. Ja, men, gå spørre til at det var ikke alt for han råper seg så inn, han kjente, minnes det Malakias, her vil minnesbøk skrive om det som øtta av starren. Jeg råkner vi at det enda bøk som ble skrivet i himmelen, så måtte god vite navnene av teimen. Hvor en stek. Og så visste god eisene da Jesus kattleie, visste han hver til dømes Simeon i tempelen. Nå lette du og tjener at togene færre igjen i frie. Du eier må jeg se frelsen togene. Hetta var ein av seien som kjente Herren. Og hans Anna Fanuels døtter det samme. Herren kjente deg. Og så sier han, jeg har vi eisne annan seg som ikke hører til dette sier, for ikke eisne han skal i leie, og han skal høre rødmøyene. Og så sier han det skal være ett fylke. Vi tror ikke vårs mennar tar koma og offra. Tar tilbe og god, høyast der var og fremmandre. Krunte han som kong. Han sier, så skal det komme en dag hvor det skal være ett fylke, og vidt at det nær til blei, av kvitsånd. Da hele anden kom i vår, og det var alt døpt i hele anden til å være ett lika, til å være ett fylke. Ja. Johannes 16 kunde man kanskje tidsa træt. Herren stender her sammen med dem i lærersvennsøynen, og dem 11, Judas var jo færen, og her byr han i ørende 6, Johannes 16, 6. Særsterkelig for lærersvennsøynen, og det bare at her til stier, så det ut, han sier, jeg har vi åpenbæra navn tutt, for teimon menneskjon, dal sier teimon månen, og i to hever givet mer av heimenon. Teir våre toginer, sier dal. Og du gast teir, og du gast mer teir, og teir hava hilt i årtøyt. Jeg bie for teimon, jeg bie ikke for heimenon, men for teimon, og du givet mer. Tog teir og toginer. Jeg ikke langt i heimenon, men hese, altså teir i heimenon, og jeg kommer til tøyen, hele jeg varva et teir, og i navn tøyen, som to hever givet mer. Lærersveinene, apostlene var en beinleis gava fra gode til Jesus. Så teir kunne være ett enn så vidt. Men i verdsatheimon varvat jeg der, og i navnet tøynon, som du er givet mer. Og så sier han om som du har sendt meg i heimen, har vi eisen jeg sendt her, at her tar i heimen. Jeg halte her som pastoren av bønnene sværer beinleis til apostlene som Herren gav heimen. Han tåsar om fortapingarsånen, Judas. Men så fortsetter han i ørende 20. Jeg blir ikke best for Heson er et lov som er standa. Men
eisne for taimon, som vi åren tarra koma til trygg, at det ødt skulle være eit, som to fægirest i mer og irriter, at eisne teg skulle være eit i okkon, for heimen skal tryggva at du er sendt med. Dette sværer til Johannes 20, at det skal være eit fylg. Jeg halte er ferdig å djevast, jeg halte at folk er trøtt, og vi er ferdig ut om togene. Så heile gode feir, takk for det årtøyt. Herre, bid om at dette må være til sikning, og om onker strøyest, vi henter spurningen i en utvalder, eller ikke. Herre, to innskjør at alt skulle være frelst. Herre, jeg bid om at etja okkon, og vi må være etja etla så et gåa sa i ut herre. Bøna til om at to drever mennesker til Kristus. Herre, lett en sikning kvida i okkon som for heimat i Jesu navn. Amen.